Matteus 14, 22-34. Straks etter fikk Jesus læresveinene til å gå i båten og fara over til den andre sida, medan han tok farvel med folket. Då han hadde gjort det, gikk han opp i fjellet for å være for seg selv og be. Då det lei til kvelds, var han der alene. Båten var alt langt fra land og stridde hardt i bølgene, for vinden bar imot. Men i den fjerde nattevakta kom han gående mot dei på sjøen. Og då læresveinene så han gå på vattnet, vart dei gripne av redsle. «Det er eit gjenferd», sa dei. Og dei var så redde at dei skreik. Men i det same tala Jesus til dei: «Vær ved godt mot, det er eg. Vær ikkje redde.» Då sa Peter til han: «Herre, er det du, så sei at eg skal koma til deg på vattnet.» «Kom», sa Jesus. Peter steg ut av båten og gikk på vattnet, bort til Jesus. Men då han så hvor hardt det bles, vart han redd. Han tok til å søkke og ropa: «Herre, berg meg!» Med det same rette Jesus ut handa og greip han og sa: «Du lite truande, kvifor tvilar du?» Så steig dei opp i båten, og vinden stilna. Men dei som var i båten tilba han og sa: «Du er sannelig Guds son.» Då dei kom over sjøen, la dei til land i Genesaret. Slik lyder Herrens ord. Som vi veit, så heldt Jesus og læresveinane for det meste til i Galilea i desse tre åra Jesus var virksom, i området og byane og tettstadane rundt Genesaretsjøen. Og det raskaste framkomstmiddelet fram og tilbake mellom byane, sjølv om det gikk an å gå til fots, det var båt. Akkurat omtrent som det her ute på i bassenget her på Finnøya. Vi reiser rundt til de forskjellige øyene på hurtigbåter og ferge. Så det var smart av Jesus å velge ut en del læresveiner som var fiskere og hadde god tilgang på båt. Det var ikke noe problem den gangen å bruke firmaets fiskebåt til private gjøremål, som å frakte Jesus rundt for å preike, helbrede og drive ut demoner. Ikke engang keiseren var utspekulert nok til å finne ut at han skulle skattlegge den slags bruk av firmabåten. Titt og ofte gikk Jesus opp i eit av fjella, eller høgdene omkring Genesaretsjøen, for å være alene og for å be. Og nå er ikke alltid disse høgdene og fjellene rundt Genesaretsjøen like majestetiske som de er her på Vestlandet i Norge. Men vi må huske på at Genesaretsjøen ligger 200 meter overflata, og for de som har vært der, så ser du at det er ganske høyt mange plasser i området rundt. Og mange av oss har rikeleg med eiga tid. Særlig de av oss som ikke har barn. Men om du skulle bli berømt, eller du har en jobb, familie eller noe ved deg, som gjør at mange gir krav på egenskaper i deg, så må du aktivt gripe inn og finne den viktige tida alene og alene med far, slik at du kan lade batterier både menneskeleg og åndeleg. Og det er gjennom å være alene, ta vare på deg sjøl og ha en åpen dialog oppover, som gjør deg i stand til å være til velsignelse for andre over tid. For Jesus, han skulle bare være virksom i tre år, så han ga jernet i tre år, mens mange av oss må kanskje leve til vi er både 70, 80, 90 og inntil 120 år. Så da må vi finne et løp og en måte å gjøre dette på, så vi holder distansen over tid. Etter å ha bedt ferdig, så hadde nok Jesus at han tenkte Jesus at han skulle gå og møte dem, og gi dem noe å tenke på. Og de hadde lagt ut flere timer i forvegen, det hadde blitt kveld, og det hadde blitt storm. Og så står det at han kommer i den fjerde nattevakta,
Og slik jeg har forstått det, så er det romersk rekning og mellom 3 og 6 om morgenen. Så av en eller annen grunn så har læresveinene vært lenge ute på sjøen i timesvis, i hardt vær og så sterk storm at de ikke har kommet seg av flekken. For planen var jo å komme seg til den andre siden. Og nå er de våte, kalde, slitne og alt som følger med, og kanskje tror de at denne gangen vil de ikke berge livet. Og så står det i teksten at de ser Jesus komme. Men det betyr ikke at de ser at det er Jesus, men de ser at det er noen som kommer. Og kanskje det mest oppsiktsvekkende er at de tror faktisk at det er et gjenferd som kommer imot deg. Og kanskje er det et måneskinn som treffer den hvite kjortelen til Jesus som går der på bølgene. Og det mest utrolige med historien i mine øyne, det er ikke at Jesus går på vattnet, for som Gud selv så er jo det piece of cake. Og det er heller ikke det at Peter går på vattnet, for han går jo på Jesu ord, og da er det klart at vattnet hell. Men det mest oppsiktsvekkende i denne historien er at det er 12 sterke mannfolk med svulmende bicepa ombord i denne båten som har vært ute for røff sjø tidligere. Og de har vært med når Jesus har drevet ut demoner på det mest spektakulære vis. Så innbiller de seg ut ifra de fysiske sansene som de har, at de nå ser et gjenferd, og så skrik de høyt. Barske mannfolk, skrik høyt. Og hvis du har sett det noen gang i livet, så vet du at det er ikke et vakkert syn eller noe flott å høre på. Det er kanskje noe av det mest skremmende som finnes når voksne menn skrik høyt. Og da tenker jeg, hva kunne vel et gjenferd gjøre deg? Ja, de kunne drukne der ute, og det holdt de på med også. Og det er farlig nok. Men et gjenferd, hva kan vel det gjøre fra eller til? Det er vel bare luft som går gjennom båten og deg, og kan lite skade gjøre. Og i tillegg så kjente de Jesus, og blitt litt kjent med vår himmelske far. Så, og sett hvordan han tok seg av ånde, demoner og alle sånne ting som er i kategorien gjenferd. Hva skulle de frykte? De visste jo at de bare kunne be et eventuelt gjenferd pelle seg av gårde, så måtte det stikke. Jeg hadde forstått at de ble redde om det kom romerske soldater med sverd og spyd og stokker for å fengsle dem og torturere dem. Men et gjenferd, av alle tingen kan være redd for her på jorda, så må noe gjenferd være det som er minst farlig av alt. Men kanskje er dette et uttrykk for at det var helt utslitt i kroppen og hovedet. Det var utmattet og utbrent, noe som mange mennesker kan kjenne til. Jeg husker hvordan en berømt vekkelsespredikant, kanskje ja, en av de flotteste predikantene som har reist rundt omkring i Norge, hvordan han i ett år satt i en stol og kikket i veggen. Og det er av og til når vi er disse nedbrente pluggene i hjernen og på innsida, så er det sånn at ting som ellers går veldig bra og ikke er noe problem, det kan plutselig bli så vanskelig at vi skriker høyt. Så alene tid, samle krefter, rekreasjon og dialog og fellesskap med Faderen. Det er viktig, helst før vi blir utbrent. Og når vi først er blitt utbrent, så må det kanskje lengre tid og mer rehabilitering til vi kommer til våre fulle 5. Men dette her skjedde altså i løpet av en natt. Men midt i dette hylinga og skrikinga til disse mannfolka, så kommer de rolige, stødige og tydelige ordene til Jesus. Vær ved godt mot. Det er jeg. Vær ikke redde. Åh, tenk å få oppleve disse ordene. Midt i trengsel. Midt i smerte. Fortvilelse, i utbrentheit, i dødens stund. Vær ved godt mot. Det er jeg. Vær
ikke redde. Kunne de få høre noe bedre der ute på sjøen? Og Peter bryt ut på sitt vanlig vis. Hvis det er du, Jesus, si at jeg skal komme til deg på vattnet. Kom, sa Jesus. Og Peter steg ut av båten og gikk bort til Jesus. Jesus var langt unna, og mange kristne de fokuserer på at Peter, han søkk. Andre kristne, og det er få av dem, fokuserer på at Peter faktisk gikk på vattnet i mange meter, kanskje 100 meter, før han kom bort til dit Jesus var, for han var langt unna. Han var jo så langt unna at de trodde han var et gjenferd, så hvis han stod 3 meter fra båten, så hadde de vel kjent han igjen. Så få med deg det. Han gikk i tru på Jesu ord, og det holdt. Og om ikke vi skal vandre på et fysisk vatten, så er det sånn at det vi er kallet til i løpet av livet å gjøre for Jesus, så står han på den andre siden og sier, kom! Og så går vi på vattnet. Vi går i tru på det han har kallet oss til å gjøre. Kom over til Makedonia og hjelp oss, fikk Paulus høre i et syn en engel sa. Og så gikk han i tru på de orda. Tenk bare på Hans Nilsen Hauge. Han også hørte Jesu røst. Og så gikk han i tru på det levende vattnet. Gikk han i tru i bygder og byer og gjorde alt det Gud hadde kallet han til å gjøre. Og vi kunne ha nevnt mange andre mennesker. Og det gjelder alle oss kristne. Vår vandring er en vandring på det levende vattnet. Og gå på de orda Jesus har talt. Kom! Og så når han kom fram til Jesus, etter at han hadde erfart denne overnaturlige vandringen på vattnet, og selv om Jesus står rett ved han, og han ser Jesus med sine fysiske øyne, så er det sånn at bølgen og uværet plutselig taler sterkere enn Jesus, og til de fysiske sansene hans, så han får øye på alle problemer rundt seg, og så mister han trua på Jesu ord, og så begynner han å søkke. Og han blir redd. Og heldigvis hadde han vett nok til å be og rope. Herre, berg meg! Frels meg! Og Jesus tok tak i han og drog han opp igjen. Og sånn er det også mange ganger i vår vandring med Jesus. Vi vandrer på vattnet, og så skjer det seg, så må vi vende om og be Herre, berg meg, frels meg. Men så er det også sant i alles vårt liv, at det er en gang i livet, første gangen vi kommer til Jesus. Vi ser rundt oss, og så ser vi, nei, jeg klarer ikke dette her i egen kraft. Dette er ikke noe jeg får til. Og så vender vi blikket mot Jesus, for vi har hørt han, hørt om han som døde for oss på Golgata, og så roper vi, Herre, berg meg, frels meg, og så tek han tak i oss i samme stund, og dreg oss opp, og frels oss for tid, her og nå, og for evighet. Men Jesus, han har store problemer med å forstå vantru og tvil. Det er liksom utenfor hans fatte evne. Han har aldri tvilt. Han har aldri opplevd vantru i seg selv. Og ofte sa han, hvorfor tviler det? Det er et mysterium for Jesus. Og jeg husker noen som faktisk trodde, og de trodde så sterkt, at Jesus, han undret seg hvordan de hadde så stor tru. For blant sine egne, så opplevde han ofte det motsatte. Som den kananeiske kvinna som kommer til han og ber for datteren. Hun godtek å bli kallet for hund, bare hun får ete smulene som fell fra barna sitt bord. Eller den romerske offiseren som var stasjonert i Kapernaum, som kommer til Jesus og ber på vegne av sin tjener. Og så sier han, jeg er ikke verdig til at du blir med meg inn under mitt tak, men sier bare et ord så blir han frisk. Og Jesus sa, gå hjem, han er frisk, det skal bli som du trodde. Og Jesus undret seg over denne store trua som de hadde.
Men heldigvis, om Jesus ikke forstår vantro og tvil, så reagerer han på orda, Herre, berg meg, Herre, frels meg. Hver den som påkaller Herrens namn skal bli frelst. Slå det opp i Romerbrevet kapittel 10, vers 13. Apostelgjerningene 2, 38. Omvend eder og la dykk døypa i Jesu namn. Apostelgjerningene 4, 12. Navnet Jesus det eneste navnet under himmelen vi kan bli frelst ved. Romerne 10, 9. De som tror i sitt hjerte at Gud reist Jesus opp fra de døde og bekjenner med sin munn at Jesus i Herre skal bli frelst. Og hva det Peter gjør nå? Jo, han roper til Jesus og kaller han Herre, frels meg! Han bruker alle disse bibelversene på en gang før de er skrevne ned. Og han var faktisk blant de som sa disse ordene, i hvert fall i apostelgjerningene, denne Peter. Han hadde opplevd på kroppen, i ånda, i sjela, i hele seg, at det han forkynner i apostelgjerningene, det er sant. Det er troverdige ord. Og så går Jesus og Peter sammen til båten. Og jeg ser ikke for meg at Jesus bærer han, men de går tett i tett, og på overnaturlig vis kanskje så har de havnet helt ved båten. De stiger opp i, og så stilner stormen. Og de ombord, de gjør det som alle mennesker som får et møte med Gud gjør. De bøyer kne og tilber han. Og så sier de, han er virkelig Guds son. Og dette er en av mange historier vi har, som viser tydelig hvem Jesus er fra evighet og til evighet. Han var den samme på jorda som han var i himmelen. Han var den samme på jorda som han nå er i himmelen. Men han kom ned for å frelse oss. For å vise oss hvem han er. For å vise oss en levende veg hjem til far. Så vi kan tro og ha evig liv. Og så forteller historien oss mange åndelige sanninger. Hvordan Guds rike vokser. Hvordan vi går på Jesu ord. Kom! Og så går ikke vi der han ikke har sagt kom. Men vi lærer oss til å gå dit han har kallet oss, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som han på førhand har gjort ferdige for oss for at vi skulle vandre i deg. Han sa selv, jeg gjør bare det jeg ser Faderen gjøre. Og der er nøkkelen, å gjøre det Jesus har kallet hver og en av oss til å gjøre. Og ikke sette i gang med masse kristeligøse aktiviteter. Og historien forteller oss om det kristne livet. Om kvile, bøn, Guds ord, tru, vanskeligheter, påkallelse av Herrens navn. For det kristne livet er ikke først og fremst broderinger, basara, vårsol, bedehuslukt og snille mennesker som forteller oss om Jesus og lever gode liv i hverdagen. Selv om alt dette kan være flott å høre med. Men det kristne livet er et overnaturlig liv. Der vi ser Jesus som han er, lærer han bedre å kjenne. Og det skal ikke være uvanlig å leve overnaturlige liv på en helt vanlig måte. Og selv om jeg ikke har så mange personlige eksempler å komme med, så vil jeg i hvert fall holde rykte om et overnaturlig liv, holde rykte om Jesus levende her og overalt der jeg går. For Guds rike består ikke av tomme ord, men av liv og kraft. Og når vi får oppleve den virkelige Jesus, den virkelige kristentrua, da blir vi aldri igjen den samme. Jesus er nær og stadfester orda med de medfølgende teikene. Så uansett hva du har tenkt om det å være en kristen og det å leve med Gud, så er det så mye mer enn du kan forestille deg, som Peter og de andre fikk en smak av i dag. Og om du ikke hukser noe annet fra denne preika, så huks orda som du kan rope ut i nødens stund. Herre, berg meg, frels meg! Og så er han der med en gang og griper tak i oss. Han bare venter på det minste vink.